sponsorer, spillere, lagledere og ikke minst publikum. Hjertelig velkommen til kamp her på Enaker stadion. Dagens motstander Kongsvinger 2, som fikk Hassan Al-Shirameya. Nummer 30, Tobias Carlsen. Nummer 33, Noah Veidi. Nummer 37, Oskar Elias Svang. Nummer 3... Yeah.
fight. Oh my god. In kommer nummer 99, Martin Lafton. Spillebytte ut gikk nummer 17, Andreas Hella, og inn kom med nummer 5, Gudbrand Lunde. Yeah.
Spillerbrettet på Kongsvinger, ut gikk nummer 6, Martin Tangen Vinjord, og inn kommer nummer 15, Philip Mørkved.